Holistisk forbund har ikke noen formening om julen, siden dette er en kristen høytid. Noen av våre medlemmer feirer, og andre feirer ikke. Så det er litt ulike standpunkter i forhold til det. Generelt sett så er vi vel kanskje litt kritiske til den overkommersialiseringen som har fulgt med julefeiringa. Og det er jo dukket opp et kjøpepress for veldig mange mennesker som vi synes er uheldige. Så sammenfaller jo julen med midvintersolverv, og det er jo en del av våre medlemmer som synes at det er en viktig høytid. Solsnu.